Jag vart lei och jag är ingenting, I guess. Oh. Just pushing the wave, I guess. Boom, boom. Bare spam abilities i dem for at jeg får får kortere cooldown på meg. Eller refund cooldown på deg. Oh. I hate you, Saver. Hvis du spiller opp der, så dreper jeg han faktisk, men whatever. You're AFK. Whatever. Whatever, dude. Jeg skulle ikke hørt at jeg skulle bare backa. Should I just backed? Så det jeg lærte der, det er aldri hør på AD Carryen din. He's fucking dumb. Det jeg lærte der. Whatever. Dodge alt. De waste alt på meg. Jeg dodge alt. It does nothing. Det er så fette standard, dude. Oh. Man må bare slutte å høre etter når de pinger og sånt. Letteste måten å gjøre det på, det er å gjøre sånn. Så blir du ikke fooled lenger av det. Jeg tror han patet opp der. Faen, jeg hjelper meg. Jævla idiot. Sånn. Standard AD carry playstyle. Få på der. Hvorfor er du så langt bak, dude? De har wasted alt! Hvorfor er du så langt bak? Her kommer Jin gående opp mot oss inn i rangeen vår, så du bare... Nei, her skal ikke jeg gjøre noe. Jeg skal la de gå opp. Why? Dumbass? Damn it. I fucked up. Nice poke, dude. Du tar ikke skjoldet hennes gang. Hva er det du... Maxer du dobbelt det? I mean... It wouldn't surprise me. Oh shit. Jeg må slutte å fuck rundt med settings på andre skjermen her. Okay, there we go. Let's go. Let's kill these fuckers. Milo er som av mer gull enn meg. Whatever.
Vet du ikke jeg sover en jævla kult, Siver? Om du hadde fette gjort noe av gamet her! På det her, dude! Åh, er så fette verdiløs! Og jeg synes jeg så ut som en ward, så jeg gikk jo bare rett I den. What the fuck? Spille halve håpen min, ja. Ja. Perfect. Det så sick gap I jungle, by the way. Ikke egentlig, vi har alle objectives, sant? Vi pusher så helvete, da. Hun får ikke til å gjøre noe, det så fett irriterende, ass. Jeg poker de ned til sånn 10% HP, mestparten av gamet, og hun får ikke til å bruke det til noe, og det så fette annoying. Fuck Siver, en verdiløs champion, ass. Ulta hun nettopp I klone. Dude. Nice. Unn vi ikke fikk Drake da, I guess. Fikk sånn 4 kills da. Padda bare scoren min her litt grann. Dammit. Oh well, whatever. Boom. Hvorfor du så langt bak? Hvorfor du så langt bak? Hun så useless, dude!
Hun bare gjør ikke noe, vet du. Fuck off! Nice. Fuck sake, ass. These guys. Det er bare Sivir, men det er så fett useless champion, dude. Det er ikke noe sånn spiller noe spesielt dårlig. Det er bare at det er fette Sivir, og Sivir er fette useless. So fucking sad. I mean, du trenger ikke flash der når jeg får stønne han, dude. Whatever. Good shit. Hvor er Sivir her, by the way? For bot, ja. Hvorfor bot-tårnet da, I guess. For den fint hvis over den middag, så vi får den inn i eller noe. Kunne vunnet fighten også. Neida, vi skal fetteler bot som noe jævla useless fucks. Puck nær karen her, shit. Det er ikke bare at han spiller fette Sivir, altså. Fette garbage i tillegg. My fucking god, dude. Du har enda ikke rotert mid, dude! What a joke! Her måste vi ta opp når vi får gjort med det. Det var tidlig å ta inn i det der uansett. Egentlig, de har bare fått free farmer hvis vi har tatt den så her tidlig. Although, hvis vi får tatt den cirka nå, ikke ping med neger. Hvis vi har tatt inn i det nå, free baron. Boom. Where's my team, dude? Where's my fucking team, dude? Backer vi når de pusher mid? Backer vi når de pusher mid? Så klart vi er Sivir og er fette neger! Drep deg selv, dude! Bonusen! Du har vård der først. Ja,
Big damage. Just ping me. Fuck off. Don't tell me what to do, you fat piece of fucking filth. Hvorfor jungler vi? Hvorfor vi bot? Hvorfor vi topp? Og hvorfor jungler vi? Oh, you fucking pieces of shit, ass. Kan vi gå Baron når fette top lane pusher bot her? Good, Sivir. Du factel gjør absolutt ingenting. Nice. Kan du ult litt tidligere? Ah! Kom ikke ulten min liksom! We back off, guys. Så hvorfor i helvete starter vi en fight da når fette top lane pusher bot? Hvorfor skal vi int inn her når ingen kan fette follow this in? Nå fighter vi jungle. Ja, nå fighter vi jungle. Ja! Yeah. Best faen gjør vi det! Jævla forbanna idiot, jeg helt enig, Syndrak. Fuck, er den her toplanen vår selv på meg akkurat nå? Han gjorde det bra, han pushet når han skulle, men vi inte i stedet for å bare vinne gamet. Hvorfor hun der? Hvordan blir folk trøffet av de her? Nice ult, GP. Din forbannet retard. My fucking god. Så inte han topp når vi ikke er klar til å ta den. Nice.
Og nå skal vi begynne på den. Sure. Jeg synes liksom Q-en min ikke går av at det litt weird. Siver, var så snill! Var så snill, Siver! Ikke var av the carry akkurat nå! Fucking idiot! Oh my fucking god. Oof. Kan folk sette hør på meg?! Det er ikke så fett, det er vanskelig å vente til at Syndra kommer, dude! Folk er så drit! Folk er så sinnssykt fette drit i dette spillet, oh my fucking god! Winning, though. Does decent damage. Kommer liksom ikke helt inn i det da, I guess. Oh well, decent KDA. OK damage, det var et ganske kort game, det var 28 men. Bursten der er nasty. Jeg har ikke poka så mye som jeg vil til heller da. I need a short break, fuck's sake.
Hente litt vann og... Okay. Let's go. Ennå platt 3D, så trasig. Uff. Losses nedover her, det bare trist. Spill litt mer ord. Det ganske chill champion egentlig. What we get, right? Horn. Ooh, tell me, Caitlyn, nice. Nå er det mer attraktivt å pikle med ID Karen min også. Guardian. Men jeg kom til å tenke på, har jeg lyst på... Killers på movement speed nå. Slow? Tenacity? Nei. Mot en Ash, actually maybe. Maybe. Hey, you know what? Elf. I
Au. RB er i trasig lane. Gleder meg til masse Nocturnals bot lane though. That's gonna be sweet. Jag visste att då. Den här lane kommer att bli så fucking pain early on. Det är inte artig en gång. Caitlyn har decent range da, så burde det ikke være noe problem for å poke, nei, for å farm. Så jeg skal bare hang back og håpe at denne er garbage. Ha! First, launch.
Nice. Fikk en decent level 2 der. Kunne faktisk gå inn på den. Jeg tror vi trade sånn øvle OK. Au. Altså, jeg kan egentlig ikke gjøre sånn der for at fucking ash. Hvis vi ikke får kill, så skal jeg egentlig dø. Det sånn heldigvis så ash garbage, liksom. Må push litt her, Caitlyn, var så snill. Vi har så jævlig mye minions forhold til oss. Da kan jeg ikke gå inn der. Nice. Jævla fin gank. Nocturne der. Og så er jo... Senna så fett dum at du står oppe av pilleren min. So yeah, that helped a lot. Men cloth armor og litt sketch da, fordi jeg er prio mid. Jeg tror vi er prio top da, så should be fine. Whatever. Nå har jeg stått jævla lenge utenfor lane og ikke fått XP da. Det er litt av problemet å liksom gå opp dit, ja. Yeah. Dammit. Jeg har ikke lyst til å være, jeg har lyst til å være til lane. Fuck am I doing? Nocturne? What the fuck? Fuck you, Nocturne.
Fuck you, Nocturne. Fuck you, Nocturne. Hvorfor ulta han der? Hvorfor i faen ulta han der? Sånn seriøst, hvorfor i helvete ulta han der? Vet han at Senna kan gå inn hvis? Hva er den ulten der var for noe, Nocturne? Ja! Yeah. Nocturne ult spotlane. Woo! Woo, Biggie! Fuck off. Useless trash. Takk for at du eksisterer, Caitlyn. Det jævla nice. Whatever. Hvorfor ikke Caitlyn level 6? Jeg har fått solo expand. Whatever. Fuck den her Akalien da, jeg må mute pings, ass. Jeg vet at det stupid det der hun prøver å hjelpe meg. Det fungerer ikke første gangen, og blir det ikke å fungere andre gangen heller. Mate. Kan du bruke traps on denne på skikkelig vis, neger? Hun er stønne! Verdiløs, Caitlyn. Fullstendig fette verdiløs, Caitlyn, dude. Hvis du ikke kan trap på Caitlyn, så skal du ikke spille Caitlyn. Faen er det du holder på med, dude! Åh, hva det er for noe det her?! Fuck den her Caitlyn, ass! Hvorfor er du der bak? Outrange av det! Bruk det! Guys! Jeg bare stekker av, den blir ikke å gjøre noe hvis jeg går inn. Fuck det her, altså. Jævla useless shit. Og de er så dårlige! Come on! Og jeg synes ikke du dealer nok damage til at dette er useful, Caitlyn. Ja, nå blir jeg nødt til å backe, vet du. Dette er så ikke greit. An
Men så, du er så dårlig! Hun er så dårlig! Jeg går jo ikke an å spille med den retarden. Vi taper jo 2-1 for hun er så dårlig. Det er helt sinnssykt. Pew-pew, pew-pew. Dodunk. Do something, Caitlyn. Det der er ikke å gjøre noe! Kan du... Wait? Bruk traps når jeg stønner noe! Fuck den her Caitlyn, ass! Vi taper to... Det er helt latterlig hvor dårlig hun er! Bare ha litt balle! Caitlyn, kan du bruke auto-attacks? Jeg må vente til at jeg kommer i range, dude. Hadde det vært noe, kanskje? Fucking imagine, dude! Skal vi bare ta tårnet, dude?
Uff. Og jeg går nå bare inn I det der. Good fucking flash, Nidale. Jævla idiot. Du vet at du flasher inn I en warn, right? Altså... Fucking stupid. Nice. Hello, team? Team? Hvorfor vi på en uber? Nocturna, du tenkte opp hit I dag, dude! Hva du holder på med, dude?! Hva faen så treg han Møste vi faen med midtårnet. Helt platt, eller? Uff. Jeg litt glad at det ikke ulta der, egentlig. I mean, maybe. I don't know. Probably not, actually. Nice.
Og jeg får blåbøffen deres. Er det noe som skal deal med han? Var så snill. Kan noe var så snill og back? Akali? Jeg kan ikke back. Jeg spiller fette åren, dude. Oh my fucking god, this team, dude. There we go. Nå backer vi, ja. Har vi hatt Baron der, så sure. Så sure. Whatever. Caitlyn er han, by the way. Kan jo auto-attack den! Hun var ikke der. Boom, boom. Ok, får ikke han. Boom, boom, boom. Får ikke han. Å, får han. Ok, greit. Fikk faktisk en av det. Altså, det faktisk helt insane hvor driten er Caitlyn her. Kan vi bare ta Baron, boys? Hang on, Caitlyn er død. Hvordan fikk Caitlyn til å dø? Hun var ikke i nærheten av enemies, dude. Hun rør ikke enemies og får til å dø på et vis. Jeg fatter det ikke, dude. Det her tar for fette ever. Kan du bare komme og ta tech, dude? Han er topliner, ass! Du teleporter til en stand for å... Du teleporter bort, sånn at alle vi må fette recall! Sånn at du også kan recall! Drep deg selv, dude! Fuck off, ass! Han her er så dårlig! Joke!
absolute fucking joke! Bra, Caitlyn. Get hit by fucking everything. Can you auto-attack, dude? Fuck off! Altså, det har jo ikke noe å si der, men bare sånn. General theme of this fucking idiot! Doing nothing! Oh my god, dude. Hva skjer på sånn 70 health? Ja, 99! 99! These games are so fucking infuriating, dude.
One more. Tell fucking Amaf, dude. Ugh. They play fucking Ash, dude. This is actually pretty good. I mean, to pick a Amaf, dude. Fucking give me magical footwear, dude. Right? Yeah.
Fucking Nocturne. Oh. Så lei av Nocturne. Ok. Ut av gull 4 høle. Platt 4, whatever. Cirka samme driten da. Skal du gå opp dit mot Luxstud? Du vet du kommer dit før dem. Wow. Fint at Lux er garbage. Ja, det her er så sketch da, å gå opp dit mot Lux. Det er sånn... Why? Hmm. Fuck is enemy team doing? And you showed, okay, whatever. Damn it. I'm garbage. I'm garbage. Boom. Harvested, bitch. Wahaha. Damn it. Damn it. Okay, let me follow level 3 here before I begin to waste shit. I got another harvest. Oh, we got a kill there, oh, nice. Hit the tower some. Damn it. Lux Faxa made potions. Interesting. I'm dead here, right? Damn it!
Ah, faen, hvorfor er det 8 potions? Jeg skal back her. Faen, jeg er garbage. Helvete. Jeg har jo 8 blasting wand. Faen også. Jeg skulle ikke flashe der, egentlig. Ja, men det regner med at vi fikk Wayne der, uansett hvis jeg gikk opp, men skulle virkelig ikke gått inn i denne lux-bindingen. Hun misset liksom E, så jeg tenkte at de skulle ikke ha nok damage til å Wayne dealer litt mer enn jeg tenkt. To be honest. Går ut ifra at de er på Drake her, egentlig. Maybe not. Okay. Og jeg hater skins, dude. Alle abilitiesene dine ser likens ut. Jeg tenkte det var Snare hun hev først der. Det var det jo ikke. Føl at du pathet opp der og auto-attacket Lux litt. I hvert fall en auto. Whatever. Nice. Nice poke. Hvorfor er du så fette langt bak, dude? Åh, så jævla irriterende, sass. Vi spiller jo helt her fett bak. Så stupid, dude. Uff. Nå brukte Lux alt. Kan du være litt sånn opp der og slow det? Sånn at jeg kanskje treffer en E. Thank you. Det er så irriterende så at jeg må nesten dø for at hun skal gidde og liksom bruke en seng. Actually really annoying. Here we go. Kan jeg ikke gå for ikke Wayne bare trapp meg? He plays Wayne, I guess. Does nothing.
Lux bruker bestandig E først. Jeg har lagt merke til den. Litt irriterende, altså. Det er nødvendigvis den jeg trenger å sidestep. Oh well, whatever. I can do that because of fucking skin abilities and ser like and that's my lord over and up. Whatever. Had to itch my fucking nose. I don't want a back. Kan du slow dem? Var så snill! Var så fette grei å slow dem, dude! Det helt fette latter at du aldri fette slowa de! Når de out of position og inn i trynet vårt, kan du fette slow de! Fuck, så irriterende! I don't get it, dude. Men det er fette treg å ta Krugs der i game, at vi får faktisk bare tre. Sånn, whole game får bare tre. Do an Nocturne? Where are you at, dude? Whatever. Oof. Yeah, no, let me get some cooldown reduction. Ah, magic pen and ice, though. Well, whatever. Open up med here.
Bare ulta for å få de av oss der. Okay. Ult Nocturne. Bare ult for Vision, dude! Also 40 mid turn. Ah, I see gold mid though. So that's my bad actually. Abilities, dude. That thing is so stupid. Nice. Just get the fucking wrecked, dude. Faen at jeg misset en min der, det var litt weird. Jeg tror han dashet akkurat igjen. Nei, faen, han er jo immun til CS når han bruker den der han er shield wall driten. Jeg tenker jo det bare er i retning, altså, den retningen han gar dem, men det er jo alt. Stupid. Shit choreographed. Here we go, exhaust OP. Så det er forbannet tullet at brand abilities er fette kvit. Eller det faen jeg hater fette skins. Altså det er greit hvis du ser hvordan beltsene liksom, hvis de høres og ser klikkens ut sånn som de skal gjøre, så er det greit. Men når de fette endrer på det, sant? Så, det folk kaller for shit skins, er det bare de skinnene som folk kaller shit som er bra. Du skjønner ikke så fette foregår i spillet. Det er litt viktigere enn alt annet. Shit. Skal vi Baron her? Feel like we do.
Det var ikke der han trengte hjelp da. Hva da? Right. Gjør den fint hvis vi var samlet så vi kunne tatt Baron. Ok, de surrenderer nice. Ok, det her gamet var mye mindre irriterende enn de andre gamesene jeg har tatt i dag. So, that's good. You did okay. Åh, platt 2 igjen. Nice. Wayne did like fucking nothing though. Pick a Wayne though. Det var et godt spørsmål. Fannas, jeg savner healer, Syra. Oh well. Beedle's back. Then fiddle mid.
ikke jobbe. What's this? I know it's fair to say cyborg revolution has begun. I know it's fair to say that since the dawn of cell phones, the cyborg revolution probably already began. We became attached to these digital devices, which networked us all together. But now Elon Musk says his Neuralink startup has implanted a chip in its first human brain. That's right. A human being has been chipped with Neuralink. They are now wired in. He says that the first technology will be telepathy, allowing people to communicate very quickly. Now, I have questions about this, and of course, there are a lot of implications. I don't know that we can stop what's coming. I mean that sincerely, and it is quite worrisome, like dominoes falling over. Especially now with the AI race, no one is willing to back down. It's an arms race. We build nuclear weapons, we know what they're capable of, everybody else wants to have them too. All of a sudden, now everybody's got their finger on the trigger, and the planet could be destroyed. The same thing with AI. We know what AI is capable of. We know how dangerous it will be. Yet everybody sits there saying, if I don't do it, someone else will. And so they decide, I would rather have the keys to this machine than someone else. And that's true. It's a fact, if Google stops, Microsoft or whoever else, they're going to make their own. If the U.S. bans AI and says, we can't do this, China will make it, Russia will make it, and they will use this powerful weapon. Right. I mean, I'm not getting one of those. Oh my god. Don Petter snakker om TF-support her. I går eller forrige års. TF support. TF out of carry.
Den var tydeligvis ganske strong, så vi får se. Fan med spent på Fiddlesticks, mid, though. Come on, be a roam. Could be okay. Screen. Noen sier ikke å connecte, eller? Come on! Start the fucking game already. There we go. Is it a remake, though? Probably. Probably here, though. Jeg skal bare waste flash nå. Og så håpe at han faktisk er her allikevel. That would be fun. Det var 6 report check gjennom der. Nice. Yeah. Er det Q med en gang? Yeah.
Fucking Neuralink nonsense. Against us. So, welcome to the dawn of a new era. One in which I think humanity may end up something like the Borg from Star Trek, networked in and broken-brained people. But let's talk about this. Let's read the story first. CNN reports, Elon Musk's controversial startup Neuralink. Yeah, fucking Neuralink. I don't care, dude. Jeg har så sykt lite lyst til å spille Nami, dude. Åh, det her blir så kjedelig. I decide what the tide will bring. Kan vi ikke ha en whatever your face is, dude? En annen funny news. Here's an interesting article. According to The Guardian, there is a mutiny going on at Disney right now. They outline Bob Iger's fight to right the ship, now facing a showdown with the shareholders. Now, we've been talking about this for a long time. You know, leave a like on the video if you think Disney is absolute propagandistic garbage. If you haven't yet, they are. Please do follow the channel. They are. Wherever you choose to watch me and turn notifications on, I would greatly appreciate that. We've been following Disney spiraling over the past, I don't know, several years, basically. Every movie they... Fuck's sake, Disney film er garbage, though. Some actual fucking trash. Fattar ikke at noen selv ser på all dritten her. Du som Aoki. Hey guys! Boys and girls, welcome back to another AokiTuber. Today we're finally going to be playing some Season 14 Morgana for you guys. Tons and tons of people have been asking for her, and oh my god, this is like literally the perfect Morgana game. Look at this, they're all like, they have five mages, so my spell shield is going to be like unbelievably high value. And honestly, guys, I'll admit it, I might have jumped the gun a little bit on my tier list video about just how bad Morgana is. I did put her into C or D tier, and a lot of people were upset about that. I stand by that for the beginning of the season, but now the meta's starting to kind of like shift away. People are starting to understand, like... Jeg mener, jeg synes Morgana var en helt OK den her season. Helt OK. I hvert fall de gamesene jeg har hatt med, det har gått fint. It's been good. Bell Shield. Good. Root. Good. Ult. Fremdeles good. Og det at du får den der nye... Komponenten til Hourglass tidlig. Good. Morgana er nice nå. Itemization. I don't see more. The hate. And Morgana has kind of found her place within the meta a little bit better. Because now she's sitting at like a 51% win rate in most elos. So yeah, we're going to be showing you guys some Morgana. Oh. It's got a nice new build. She has great synergy with the new support item. And yeah, it's going to be fun. That guy. Also, we're teaming up with Hot E-Boy Zareth on Ash. Say hello. I'm here. Hello. Jeg vil helge at den er Ash, da det blir så mye lettere å hit bindings. Okay, what do we have here? No. No. Moron. Hey,
Nå som vi snakker om Morgana, så kan like godt jeg også spille Morgana. Fuck, hvorfor har vi Graves, dude? Oh, piss off. Oi, oi, jeg går på do imens. Oh. That was quick. Okay, jeg brukte lang tid da, I guess. I mean, I kind of did, actually. It's whatever. I am here now. Get some water. Put it over there. Also... Vi starter bare Tormented Soul her, tror jeg. Jeg kan komme der, faktisk. Ok, that's interesting. The same not until remake. No fucking... first strike for you, bitch. Så det jeg får kommenten min tilbake igjen. And he's just getting fucked. Yeah. Boom. Ja, yeah, vi spiller ikke Varus det gamet her, for å si det sånn. Vi spiller Retard. God, he's bad.
Oh well, whatever. Yeah, vi fikk place da utenom neste år. Hva er det nå å si? Det 10 sekund kolumn på den. Ja, 20 av oss som treffer en tellability i mellomtiden. Damn it. I am garbage. Oh my god, I wasted some mana, dude. And I'm pretty healthy. Du blir trøffet der, det litt sånn insane, dude. Han må faktisk back, dude. Oh my god. Typisk av the carry, dude. They backed. I back. Can go up the Krugs actually. Yeah, let's do that. Det sikkert mye artigere å se på Yoki spill Morgana inn med. Hva du tror jeg her, retard? And my AD carry is in thing. Diana? Why? Hvorfor kommer ikke Graves, though? Absolute idiot. Inting AD carry. Pretty fucking standard. Oh, really? What's your boots? What the fuck? Okay. Farmen og hvorfor du der, Graves?
så är fette UM på grund av att folk inte liksom gidd och... Whatever. Jag wastear bara Q hela tiden. That's kind of issue. Kommer ett OP. Är du där när uppe? Jag är kind of free kill på Karma här, men han bara... Han är bara icke intresserad i det hela tatt. Bit annoying. Not interested. I'll pay some QEO, I guess. Whatever. Bort med den. Vi är icke intresserat. Hoppa ta upp i trynet. Farming though, I guess. Thank you. Good shit. Brukte Caitlyn escapen sin på å gå inn i trynet vårt, så det var ganske free. AD carry though. Pretty fucking typical. Du vet at det der er Caitlyn når kanskje ut? Oh, you absolute idiot. Altså, du vet vi spiller mot Caitlyn. Hvorfor er du ennå her? Og så blir jeg å dø på grunn av at du ikke har lyst til å back, neger. Fuck off! Useless! AD fucking carry, dude. Og så kan noen forklare meg hvorfor vi ikke fikk de neste grubbsene. Jo, for at vi har en fucking Graves jungle. Worthless. Her bare starter vi Drakea uten å ha vision eller noe som helst. Fuck you! Fuck you! De så ikke så jævla død ut, neger! Drep deg selv! Fuck off! Wow! Useful!
Elsa! Bare... Ok, du må dø. Jævla Greta neger. Og de er så fette useless! Og så der vi first picker Graves, og så er det ingen som picker CC i noen lane. Fuck off! Se på det her. Han kommer akkurat til lane og er nesten død igjen. Fuck you. Useless. Har du ult, dude? Helvetes assassin middog når vi har Graves jungle. Kan vi pick ordentlig champions, dude? Nice. Hva er det der Diana picker for nå? Jeg er så lei at folk ikke kan pick champions, dude. Okay, they carry, dude. Your team has destroyed a turret. Hvorfor har han ikke gjort det der i lane noe? Hvorfor har han ikke poket i lane? My fucking god. Nei! Hvem er nei? Hvem er fuck off?
Og så flasher du ut. Så klart du flasher ut når du har et free kill. Typisk AD carry! Fuck off, altså! Faen, Diana har tatt så mye damage før. Hvorfor har hun ikke backa og fått resettet, fått litt health tilbake? What the fuck? Han er så dårlig! Karma! Free kill! Alright, jeg har ikke carry, never mind. Får bare gå ut derifra. Where's my fucking team, dude? Where's my team, dude? Dere to kan jump Karma når hun kommer inn i trynet mitt. Vær så snill. Vær så snill! Go! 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 Oh my fucking god! Den fucking midlaner er så drit! Det er helt sinnssykt! What?!
Han har ikke truffet en ulta gamer, du. Nei, det er helt latt, eller? What a fucking joke, dude! Uncontested soul check. Kan du bruke en auto, dude? Har du sånne? Har du spekket auto-attacks, dude? Det er der som er problemet. Må da jo faen med hva. Varustilen 0 damage. Varustilen 0 damage. Hvor fjorda? Hvor Diana? Hvor Graves? I mean, fair Graves eksisterer ikke. Diana nok så klart fette døv. Roe fette boosted as fuck. Åh. Det var fint å ha noen som kunne ha gått inn i enemy team. You know, Diana, Graves, Fjora. Det var fint om Varus kunne ha truffet en ulta game her. Det var en ganske fette amazing. Altså, der trenger dere ikke å være. Dere kan gå til tårnet, dere. Oh my fucking god, ass. For my damage! Hvor våres midlane? Ah, right.
fucking idiots. Nei, Stiana, ikke noe bare inn dit. Fy faen, ass. Jeg skulle leve i Champ Select når jeg så Graves, ass. Fy faen, så en useless champion, dude. Nice damage, fuckface. Nice int, retard. Nice pick. Hun gjorde jo faktisk ingenting der gamet. Amazing. I got good news for everybody. From American Military News, 18,000 Border Patrol agents support Texas and blast the Biden administration. A statement released Thursday by the NBPC, which is the official union of over 18,000 Customs and Border Protection employees, pushed back against what the union described as fake news reports that the Border Patrol agents would be arresting Texas National Guardsmen at the border. Quote, rank and file BP agents are not going to start arresting Texas National Guard members for following their lawful orders. That's fake news. The Texas National Guard and rank and file BP agents work together and respect each other's jobs, period. If Texas National Guard members have lawful orders, then they have to carry out those orders. So this is great. And I think it shows the emperor has no clothes. Joe Biden is impotent here. I don't know that I believe it completely. That I like, you know, things are always not what they seem. It may be that the Customs and Border Patrol agents are, no, we're not going to do any of that stuff. They're doing lawful orders. But behind the scenes, CBP is just saying, say this, avoid fuck conflict no. Or the union. Ja, fan om jag swappar med det, dude. Fucking civil war in America here. Avoid the conflict, but try and keep doing your job. I want to be optimistic. Joe Biden says, go fight. CBP says, we're not going to fight over this. Texas National Guard, they're in the right. No conflict. We move on. I think it's a good thing because, as I've said before, the win condition for the left is a civil war starting, not fighting a civil war and winning. So I want to give a shout out to all the, you know what I love? These leftists who love putting my name in their YouTube videos and then arguing something I've never been in favor of. They're like, Tim Pool's arguing about civil war, blah, blah, blah. And I was like, I have literally said your win condition is starting a civil war and we want to avoid it at all costs. So thank you and have a nice day. But yeah, I don't know. What do you guys think? Good news? Yeah, I know when I was with Carrie Lake at her Senate announcement, she shared letters. She read one with me from a guy who was working Border Patrol who was like, this place is defunct. They're not running this place properly. We need help. I shared that one letter in the shit, dude. Chaco.
That's annoying. Diorama. That's annoying. Barna som frister å spille MF inni der, men vi har jo ikke frontline. For tenk å ha picket fette frontline, fette ever. Og da var det sånn jeg så det MF her. Fy faen, da var det nice at MF. I don't care, I'm fucking down. Nothing can hold me back. Fucking banned my misfortune, dude. Absolute nigger. The last Carrie Lake article I wrote for Scanner. So like people obviously are going against the administration. They have to, because they see just so much fentanyl pouring over that border. It's terrifying. Wasn't there like some big story where someone died from fentanyl-laced pot recently? I didn't see it. I can't remember exactly what the story was. I just know that it came up because someone was asking me about it and like, how does these things happen? I'm like, it sounds like they're trying to kill people by doing it. I believe, yeah. I believe they are. I'm blanking on who it was, but it's a famous celebrity son. Yeah. Yeah, what was that? The guy from Pawn Stars, right? Yeah, Pawn Stars. Oh, that's he what he was. He said, right. And he literally blamed the border. Yes. Yeah. Absolutely. At Carrie Lake's announcement. Right. Okay. Jeg kan ikke gjøre en drit i lane. Men jeg har ikke tenkt å spille for lane uansett, så that's fine. Welcome to Summoner's Rift. Begynte at du showet da, Restrel. That's good manners, I guess. Jeg har ikke tenkt å gå inn dit per oss to, så... I'm just gonna stand here. Do nothing. Minions have spawned. As he said. Jeg skal faktisk ikke gjøre noe da, gamer. Jeg skal la Ezreal farm, jeg skal la Wayne farm. Og jeg skal håpe at vi ikke taper late game. For... De har to champions og dette av ganske hardt. Så har de... Wayne. I don't know. Oh my god. Jeg liker at hun akkurat tumbler når jeg har fette whatever. Og kommer akkurat inn i range og så tumble. Dead here.
Yeah. You won't do it. Nice brand. Nice brand. Nice jungle gap brand. Ja, jeg skulle ha gjort det jeg sa jeg skulle gjøre. Stå og gjøre ingenting. Brand skulle bare inte in en V3 for some reason. Altså, jeg vet jo hvorfor han fette garbage. Den jo... Obviously at han gjør det, da. Jeg skjønner ikke at jeg forventer noe annet, liksom. Jeg skjønner ikke at jeg forventer at han skulle ha holdt fette hjerneceller. Brand, kan du fuck off? Kan du bare drepe deg selv i stand, dude? What the fuck? Kan vi bare fette farm up? Vi har ikke det early game. Vi har det, kanskje late game. Oh my god. Fette skriv til meg det verdiløse rasshøl. Way god nå ikke. Way god nå ikke. Fuck off! Thank you!
Lose my fucking mind, dude. Brand. Brand doing brand stuff. Bare har ikke midlaner, dude. Brand skal nå gå inn dit og int og... Du trenger slow, dude! Du trenger slow, sånn at du kan fette gank! Åh, at de akkurat går ut av range for gang jeg kommer i nærheten! Kjør Scoop River for! Free fette double! Faen, skulle opp River for? Vi har free double kill! Åja, ok. Åja, hun er utenfor range der, ja. Ok, greit det. Dritspill. Åja, de har fått fette alle grugsene. Jævla fette bra, Django. Fuck off, verdiløse fucking shit, ass. Ezreal, ikke bare stå der og se på at de dreper meg. Hva så fette grei, mongolide fucktard. Ja, neger! Jeg kan ikke reporte mer enn jeg allerede har! Men han var så snill. Ezreal, kan du eksistere? Takk skal du ha! Han er så treg, dude! Så sinnssykt fette treg, mann!
We'll talk. For noe slags top lane det her. Nei. Hvorfor ulta han ikke bare når det fette stønner, Syra? Hva det er vi har i top lane, dude? Dealer jo null damage, jo! Hvorfor i faen rusher du den der greia? Oh my fucking god. My fucking god. Skal vi topp, ja? Skal vi topp, ja? Alle sammen skal topp, ja? Vi alle fortsatt topp, ja? Fy faen, altså, Brand. Det noe fint at du får The Raptors, dude, når de sier Jamid. Helvetes forbannet av møb shit! Bra ult, Briar. Oh, ok, faktisk. Syra ult gone, I guess. That's good.
Bare fått sin show under tårnet, den 700 gold shutdown, last of AFK, folks. Nice. Boom. Nei. Bruk CS'en vår, nei. Trykk på R. Ja. Hvordan får du til å boom der, du? Jeg skulle da vel faen med det ned igjen først. Fucking course, skulle det. Helvetes forbannet verdiløse neger fucks all of fucking round! Mindre verdig skit, altså. Demoted, whoop the fucking do. Absolute fucking worthless shit. Hvem spiller Briar top lane?